Da er vi på siste deloppgave, og vi skal nå regne ut kovariansen mellom x og y, og vi skal til slutt finne korrelasjonskoeffisienten mellom x og y, og så skal vi kommentere svaret i forhold til vår intuitive vurdering i A. Og vi husker at i A så var det rett og slett å bestemme om det var positiv eller negativ samvariasjon mellom x og y, og om de var uavhengige. Så vi skal finne først, vi vil starte med kovariansen. Så kovariansen, det noterer vi bare sånn. Kovariansen mellom x og y. Den regner vi rett og slett ut ved å finne forventninger til x og y på den måten. Og så trekker vi fra de forventningsverdiene vi har til hver enkelt, multiplisert sammen. Det var en stygg my. Sånn. Og for å regne ut det her, det er ikke så veldig avansert det heller. Det er rett og slett en dobbelt summering. Og hvis det er skremmende, så bør det egentlig ikke være det, for det er ganske enkelt når vi kommer rett ned til det. Og så det eneste vi gjør, det er at vi ganger opp alle verdier for x og y, multiplisert med sannsynligheten for at de stokastiske variablene tar nettopp de verdiene. Og det her er ikke så stor utregning. Det vi egentlig skal gjøre er jo å summere opp alle de her, multiplisert med begge de stokastiske variablene og sannsynligheten for at de tar de verdiene. Men vi ser jo at hver gang vi summerer her, så er det jo en stor multiplikasjon. Altså det her er jo en stor multiplikasjon, som vil si at hvis en av de her tre tingene, altså x eller y, eller sannsynligheten for dem, blir null, så betyr det jo at vi egentlig bare dropper det, fordi å pluss på null, det har jo ingenting for seg. Så vi kan jo se på at den første, det blir jo den her. Så da blir det jo at x er lik 0, y er lik 0. Så da blir det jo 0 ganger 0 ganger sannsynligheten som står her, som også er 0. Så vi ser jo at det er ikke noe vits å ta for seg de eksemplene der x eller y eller sannsynligheten for dem blir 0. Så vi dropper det. Det vil si at vi dropper hele denne raden, fordi det er raden der y er 0. Vi kan også droppe hele denne raden, for det er jo, ikke raden, men kolonna, for det er jo de gangene der x er lik 0. Og det er jo gangene der vi ville ha multiplisert med 0 her, og ikke tilført noe til summen i det hele tatt. Så de eneste vi er ute etter, det er da de her tre verdiene, sammen med hvorvidt x er lik 1 eller 2, eller y er lik 1 eller 2 i det tilfellet her. Så vi kan jo ta den første, der vi har 24 84 deler. Det er jo der både x og y er lik 1. Så da får vi her at x er lik 1, og y er lik 1, og sannsynligheten for at de stokastiske variablene tar de verdiene, det er da 24 84 deler. Så 24 84 deler. Det var den første summen her. For det er x er lik 1, y er lik 1, og sannsynligheten for at variablene tar de verdiene er 24 84 deler. Og det vi skal rett og slett gjøre, det er å summere opp alle de her. Og det med dobbelt summetegn, det er rett og slett fordi at vi skal summere opp både for alle x-verdiene og alle y-verdiene. Og det gjør vi jo nå. Vi kan jo ta de neste, der vi har 12 84 deler her. Det er jo når x er 2 og y er lik 1. Da havner vi her. Så x er 2, og y er 1. Og sannsynligheten, den var 12 84 deler. Og nå ser jeg faktisk at jeg glemte å skrive på en ting her. Fordi den parentesen her, det vi lager her nå, den røde parentesen, det er faktisk bare det her. Så det vi må huske på, det er å trekke fra det her etterpå. Det her har jeg faktisk gjort en del slurrefeil på tidligere. Så kan vi gå på den siste. 1884 deler, det er når y er lik 2 og x er lik 1. Ok, x er 1, y er 2. Da får vi at x er 1 ganger med y som er 2. Og sannsynligheten for dem var 18, ikke 24 deler, men 84 deler. Og så kan vi til slutt ta og trekke fra
Den multiplikasjonen her, my for x ganger my for y. My for x er jo bare 1, så vi trekker bare fra 112 84 deler. Og så regner vi ut det her. Så det her er bare 1 ganger 24 84 deler. Det er 24 84 deler. Pluss 2 ganger 12 84 deler. Det blir også 24 84 deler. Så får vi 2 ganger 18, som er 36. Igjen 84 deler. Og så trekker vi fra 112 84 deler. Så er det bare å legge sammen de her. 24 pluss 24 er 48. 48 pluss 36 er 84. 84 minus 112, det blir minus 28. Så vi får minus 28 84 deler. Vi ser at begge de to her er partall, så vi kan forenkle litt. Begge faktisk deler på 7. Det kjenner vi igjen fra gangetabellen her. Men vi ser også at 84, det er jo 70 pluss 14. Så her får vi 12. For 12 her, og så får vi minus 28 delt på 7, som er 4 her. Og 12 er å dele på 4. Her kan vi dele på 4, både over og under. Så vi får 1 tredel minus 1 tredel. Det er da kovariansen mellom x og y. Så, hva vil det si? Det vil egentlig bare si at det vi mente i oppgave A, det var faktisk riktig. Fordi vi mente at det var en negativ samvariasjon mellom x og y. Og det har vi faktisk fått bekreftet nå med denne negative kovariansen som vi fant. Og det siste steget da, det var jo rett og slett å finne korrelasjonskoeffisienten mellom x og y. Og korrelasjonskoeffisienten, den betegner vi med en liten ro, som ser nesten ut som en p. Så ro for x og y, den betegnes rett og slett ved kovariansen for x og y, delt på de ulike variansene, og da snakker vi ikke om kvadratvariansene. Vi snakker rett og slett om, det blir jo da kvadratrota av kvadratvariansene. Så her får vi minus 1 tredel delt på, så sigma for x, det er jo da kvadratrota av sigma for x i andre, så det blir kvadratrota av en firedel, av en todel, så det blir kvadratrota av en todel, og så ganger vi det med kvadratrota av 5 nideler. Og min kalkulator sier da at det her blir sånn cirka lik minus 0,632. Så der har vi korrelasjonskoeffisienten mellom x og y.